Hallo alle sammen. Da ønsker vi velkommen til nytt åpent statusmøte her fra Elhub i Nydalen. Og her i rommet så sitter jeg, Eigil. Anita. Helle. Alt. Og vi kan da rapportere nok en gang om glitrende vær. Og da snakker jeg selvfølgelig kraftforsyningsmessig. Vi har den vanlige agendaen med info om feil og problemer i miljøet. Status innenfor målverdirapportering, balanseavregning, avviksoppgjør, med mere. Øvrige aktuelle saker, planlagt nedtid fremover og spørsmål og svar til slutt. Ja, når det gjelder driftsavbrudd, så har vi hatt en driftsmelding liggende på denne komplettet volumrapporten. Det er nå som både var knyttet til feil i prosenter og responstider. Dette er nå fikset etter den releasen vi hadde i helgen. Driftsmeldingen er fjernet. Vi jobber også med å oppdatere siden om kjente feil. Jeg tenkte jeg skulle ta den opp her. Det er en del feil som ble rettet nå i helgen, som dere ser her. Og så jobber vi fortsatt med å verifisere enkelte av feilfiksene. Så det vil være noen flere feil som nå fortsatt ligger som kjente feil, men som vi forhåpentligvis kan legge over her på rettede feil. Vi har ikke noe nytt i denne uken knyttet til disse operasjonelle problemstillingene som vi har beskrevet på denne siden her. Yes. Ja, litt på grunnlaget balanseavregninger. Vi har jo vært innom dette på de foregående møtene nå, at det har tatt seg litt opp i antallet MGA som godkjennes på de ulike versjonene, og nå er vi veldig nære å på en måte konkludere på august, og vi ser jo her at det er bedring. Dabba litt av i siste halvdel, bare så det er nevnt, men i sum så peker pila oppover. Har også lyst til å nevne som sist at vi får en del henvendelser fra aktører som ber om rekjøring av feila D pluss 5. De har gått inn og analysert og funnet avvik, sendt inn nye verdier, etc. etc. Det er jo kjempemessig. Håper den trenden kan fortsette. Ikke bare den trenden, men også at flere kaster seg på den bølgen. Dette fordi vi nå begynner å ha en ganske solid backlog på MGA som da har feilet på D pluss 5 og som fortsatt ikke er godkjent. Som nevnt der i siste punktet, så det er veldig mange aktører her som er på banen i forhold til å få faktureringsklare verdier så tidlig som mulig etter at måneden er ferdig. Og vi etterstreber jo å få til det her typ da den femte i måneden etter. Men med den backloggen vi ser i dag, så er det enkelte MGA som mest sannsynlig skal slite litt med å bli ferdigstilt for august da, 5. september. Hvis vi går videre, så har vi følgende status. Dette har jeg hentet ut for et par timer siden på da de MGA-ene som fortsatt ikke er godkjent på bruksdøgnene 26. august til og med 29. Og som dere ser, så er det en bra håndfull her for alle de fire bruksdøgnene. Nå er jo også dagens D pluss 5 da for 30. august ferdigkjørt, og der ser vi at det er 7 MGA som ikke er godkjent.
Så igjen en sterk formaning til da i all hovedsak netteiere som føler bekjennskap til disse MGA-ene. Her må det jobbes for å få fiksa opp. Og det klart nå når vi på de eldste bruksteinene her snakker D+9, så begynner det å bli faretruende nær den D+13-fristen som gjelder for sendinga over til ESET. Vi har vel tanker om å fortsette med dette i statusmøtene som kommer fremover, gitt at vi fortsatt har en del backlog på hva skal jeg si, bruksdøgn mer enn 5 dager tilbake i tid. Da. Yes, vi hopper over fra balanseavregningsgrunnlaget til avviksoppgjøret. Ble lagt ut en nyhetssak her om at avviksoppgjøret for august ble kanslert. Hadde vel veldig trua på at vi skulle klare å rette opp i de åpenbare feilene som vi hadde avdekt. Det lot seg dessverre ikke gjennomføre, og dermed ble det besluttet at vi ikke går videre med å fakturere og kreditere avviksoppgjøret på augustkjøringen. Dette var i all hovedsak x antall profilavregnet målepunkt som hadde noe, hva skal jeg si, det var å si hårresende periodevolum som åpenbart ikke er representativt for virkeligheten. Og da valgte vi å ikke gå videre med de ditto store summer nå da, som skal bytte hender. Så derfor ble det kanslert. Planen videre er som følger. Førstkommende mandag, altså 9. september, så vil vi kjøre et nytt avviksoppgjør. Dette er kun en kjøring i elløp. Vi blir ikke å sende ut hverken resultater i BRS-form, altså BRS-NO5-03, ei heller sende ut noen fakturer eller kreditnotar. Men det er jo en slags testkjøring som vi har gjort en del ganger tidligere for å få en nå-situasjon på endringer som har skjedd i etterkant av D+5. Vi vet at de målepunktene som stoppet oss fra å gå videre i august har blitt rettet opp. Så der er vi, hva skal jeg si, i mål med å da få korrigert det. Samtidig så er det jo nå da typ 14 dager siden den kjøringen, så det har jo garantert kommet nye endringer. Og vi vil jo da få fasit førstkommende mandag på om det har oppstått nye utfordringer som må håndteres. Men tanken er i hvert fall at vi da mandag 16. september sender ut meldinger i BRS-NO503 og fakturerer og krediterer. Og så vil jo da neste ukes kjøring på mandag avgjøre om vi må på en måte ta i bruk noen dager på å få korrigert noen feil og da ta en ny kjøring neste fredag. Men i hvert fall overordnet plan her er at vi da iverksette utsendinger av meldinger og fakturere og kreditere mandag 16. september. Men igjen, det er jo som vi har vært inne på hver gang her, altså når da mandagens kjøring, altså 9. september, er unnagjort, så legger vi ut nyhetssaker, og da er det om at alle aktører logger på aktørportalen og sjekker resultatene. Vi har jo også jobbet en del med kvotepliktig forbruk, og det er jo en viss sammenheng her med de utfordringene vi hadde som gjorde at avviksoppgjøret ble utsatt i august. Som nevnt så er de feilene nå rettet, og det vil jo gjøre at det kvotepliktige forbruket også er veldig mye mer representativt for virkeligheten. Planen der er at vi nå i dag skal kjøre en preliminær versjon. Vi gjør på samme måte der også et analysearbeid når den jobben er ferdig. Der også blir det tilgjengeliggjort resultater i aktørportalen. Og gitt at det er såpass bra som vi håper og tror at det er, så vil vi kjøre endelig versjon like i etterkant. Her igjen også vil det jo da naturligvis legges ut info på ello.no når vi går videre med det.
Neste punkt, vi fortsetter jo som vanlig når det gjelder fakturering av elløpgebyrene. Den 5. hver måned, med mindre det treffer en helg. Det gjør det jo ikke i september, så i morgen den dag så fakturerer vi gebyr for august. Og som vanlig så er det jo forfall på 15 dager, så forfallsfrist for betaling av elløpgebyret er 20. september. Så har vi noen øvrige aktuelle saker. Det har vært noen strukturdataendringer i det siste. Årdal Energinett AS overtok som netteier i nettavregningsområdet Årdal 1 etter Årdal Energi KF-nett den 26. august. Samme dag så overtok Årdal Kraftlag AS alle kraftkontrakter i Årdal Energi KF sin portefølje. Der vi kjørte en porteføljeovertagelse. Så har Orkland Energi AS endret GLN-nummer og gjennomført porteføljeovertagelse til samme kraftleverandør med nytt GLN-nummer nå den 1. september. Og så skal Odda slå sammen sine MGA den 16. september. Så da blir Odda 1 og Odda 3 slått sammen med Odda 2. Og det er veldig fint hvis dere følger med på denne siden vi har for endringer som påvirker markedet, som jeg har linket til her på elløp.no. Ja, og så jobber vi med å innføre ny funksjonalitet og justere funksjonaliteten i elløp. Vi snakket litt om det om prosessen rundt dette her i forrige statsmøte. Vi har altså et brukerforum hvor vi går gjennom dette her og legger planer for innføring av ny funksjonalitet. Så har vi sagt at vi skal, når det konkretiserer seg litt, så skal vi selvfølgelig informere ute på nettsidene og også i dette statusmøtet. Det er enkelte mindre justeringer i innhold i utgående meldinger som kommer nå i neste release, så vi skal se litt på hvordan vi skal kommunisere det. Vi får vurdere litt konsekvenser av det. Det er ikke noe som skal medføre at noen trenger å gjøre noe med sine systemer, men det er mer innholdet i meldingene som justeres. Så vi får komme litt tilbake til det. Ellers er det også noen små endringer i fakturaer og portal og så videre. Så vi får vurdere litt så fortløpende hva vi informerer eksternt om, og hva som på en måte bare skjer av småjusteringer. Planlagt nedtid fremover. Først kommer søndag fra 12 til 24. Da har vi en ytterligere feilfikser som kommer. Så planlegger vi et nytt møte om en uke til samme tid. Da er vi over på spørsmål og svar. Begynner da med Sindre fra Nordlandsnett. Har dere noe verktøy å søke etter store eller feilaktige volum som oppstår mellom testkjøring 9. september og endelig kjøring 16. september? Det er jo de som skaper trøbbel for dere, slash, eller parentes oss. Ja, utvilsomt. Det har jo vært noe av grunnen til at vi har gjort disse testkjøringene nå. Her nå så er det litt begrenset hva vi får fanget opp av endringer som da favnes av avviksoppgjøret før vi faktisk kjører et avviksoppgjør. Men jeg mener vi var innom dette i, om det var forrige statusmøte, litt av det vi har på trappene av ny funksjonalitet i elløp, det er å sette på validering av alle volym som elløpen mottar etter D pluss 5. Og da er det snakk om både timesvolum og periodevolum. Hvis det der er store avvik av, hva skal jeg si,
initiell verdi, så vil det bli flagget både for oss og aktørene. Men per nu så det litt mer omfattende, og ja, jeg ser jo her at det et spørsmål på, fra Ødun Brekke her, og på når frist for innsendelse for å ta den først, så det som nevnt I nyhetssaken som ble lagt ut, jeg tror det var 26. august, sånn her. Fristen I hvert fall for innsending fredag førstkommende. Alt, altså egentlig så det jo I realiteten søndag da, men alt som elløpet mottar I løpet av søndag førstkommende vil da favnes av den kjøringen som gjøres mandag 9. Når det sagt, vi håper og tror at den kjøringen på mandag 9. Av såpass god kvalitet at det faktisk den vi kan gå videre med når vi fakturerer og krediterer den 16. Så det var jo litt inne på det. Gitt at det har oppstått sånne feil som det her blir nevnt, så må vi jo ta en ny kjøring. Da kan det, som tidligere nevnt, oppstå nye issues. Og det må vi nesten bare le med, tenker jeg, til hvert fall vi får skrudd på invalideringen. Så håper man jo at de der ute også har en viss formening hvis det blir sendt av gårde noe ekstrem volym til Ellebå. Men igjen, vår hovedplan går ut på å kjøre mandag 9. Og faktisk ta I bruk den kjøringen når vi går videre med fakturering og kreditering uka etter på mandagen. Vi vil jo gjøre et analysearbeid her mandag 9. Og kanskje den 10. Der også. Og gitt at det da oppstår nye tilfeller, så lyser det jo røde alarmer hos oss. Vi får ta kontakt med aktuelle aktører og be dem rette opp. Hvis det ikke tilfelle, så vil vi som sagt gå videre med den 9. Kjøringen og bruke den når vi da fakturerer og krediterer sisten. Ja, da har vi ikke flere spørsmål, så da takker vi for dagens møte og høres igjen om en uke. Ha det bra!